Du med? Allt. Jeg klarer ikke å være til uten å lese. Jeg leser alt av tog også. Lykke mye hver jeg er. Det har vi eisen haft som vennene selv, da jeg bøttene sitter og leser, da det er ordentlig frier inni stående, så sitter jeg selv og leser i eisene. Så det er kanskje vi eisen til å skape en å lese med enten. Jeg heter Jørgens Hendriksdøtter, jeg er flokslærer i en kjent av flotje, undervis med et annet føreskånd. Og jeg har brukt en ekve år at lære bøttene at lese selvstøvet, ikke ur felaksbok. Grunden til at jeg leser sin egen bok og ikke en felaksbok er til at jeg vil heve til at lese en ekve, lese mer enn det annars hadde gjort om det var en felaksbok. Da det er livet å lese seg bøtjen, så skulle det greine henne. Og det skulle samtidig lese minst 20 minutter hjemme hver dag i vike. Helt fra de begynner som lærer har lagt øye sånn dent og til å få nevninger og lese selv. Ørstlig er at i høvesheten er det oalmyndelige nekver nevninger som færre at lese selvstøvet. Og jeg som du har lese enda fagtekster der kommer langt opp. Du har vel at lese i til dømes i ensk, eller at de får fremmandmål i enskene. Altså til de har begge lese førleikene, og førleikene er målbæret seg i skrift. Og han flyter så sjålende eisen inn i til dømes det enska malet. Ja. Og det som er eisen i åhavet til det at dess mer at de har greina og gjørst det utførlige, dess bedre da de eisen skriver stil til det kommer her tid. Og som jeg dem sitter ganske langt i fjorda, femte flott og leser tjukka bøker som Harry Potter og Screaming og to stilen. Ja. Og så er det alltid de her nærmengene som leser eik, som vi har fullkomlig bytner av det. Det som jeg selv alltid har allermest å si, det er om foreldre er sin stol og punter til, altså at de holder dem til å lese hjemme. Om de leser 20 minutter hjemme hver dag i vek, sværer til 140 minutter. Det er å si alt annet lykke, så eier du over livet i en bok nok så kjøtt hvis du rører ikke setningen hjemme. Det er en lesen oppe sammen, er at legger ned ut det til å lese. Det er så atter eisen til at jeg kommer og gikk til en kjente flokk og får ganske mer av heimalester i søve og i landalære og øren sånn. Hei, du tar ikke den førleikene at lese, hvis du skal steve det i døgnet alt og enn ta eisene skilje fagår og minnes atter hva det er til å lise at du kommer i skolen, så halter det. Jeg har en av en thailandske jente som gikk her. Jeg lette henne lese enskere bøker til det var hun ikke fra krevjene for å lese førskolen. Hon ville bara läsa faglitteratur. Tog att i Thailand var det inte framalliga skolor som vi var det. Och jag säger så nej, tack jag vill inte köra, du ska läsa detta. Och när hon får, så tackar jag mig fyra här att jag lärde henne att läsa bokmätter. Tog att hon nu sa hon att man är som kunde uppleva heimen och analysera heimen och göra med bokmätterna. Att han runt någon nu är finns jag att läsa själva. Vi kan sitta och läsa och vita sån ek, men om vi inte är sån en känsliga lärare och jöken till som en bok ger oss, så kunde vi kanske helt inte alltid grejna hemmen själva.